Jeg tror en ting som vi ikke har vært innom, og det er også en sånn læring som Carly hadde fra Iverked, og det er også å skjønne hvilket spill er det man er i. Fordi at det kan være forskjellige faser, og det kan være forskjellige typer selskaper, så er det egentlig forskjellige spill, og det er ikke alltid man vet hvilket spill man går inn i. Så noen eksempler på det, det er, vi trodde at Iverked var snakk om å få investorer og få å gjøre salg og markedsføring. Og vi fikk til egentlig begge de to tingene sånn mer eller mindre bra. Men det spillet det egentlig handlet mye mer om var egentlig et produktspill. For det er også å lage et produkt som er industrialisert, du får produsert billig nok, bra nok, reliable og så videre, nok til offshore-industri og så videre. Det er et produktspill, så da burde det hatt med mye mer i kjerneteamet ingeniører, ikke sant? Som levde og åndet for det greiene der. Mens vi tenkte at det var liksom, du kunne bare outsource produksjon, ikke sant? Og det var snakk om produksjonskapasitet omtrent, ikke sant? Som var begrensningene. Som var på en måte, da skjønte vi ikke, hadde vi ikke helt skjønt hvilket spill vi var i. Og man kunne også tenke at Kolonial var et markedsføringsspill med markedsføring den beste maten med en kokk. Det er ikke det spillet handler om, det er topping på kaka. Det som det spillet handler om, det er hardcore teknologi, logistikk og så videre. Så det er det vi lærte veldig fra Iverked, og derfor er jo Kolonial bygd med kjempebra utviklere i bunn i kjerneteamet, som var med på hele operasjonen, sånn at det går utrolig kort fra kunde og erfaring på gulvet, på lager og så videre, til koda. Og akkurat sånn har vi bygd Nyby også, at vi har bygd, den første jeg fikk med i teamet var Knut Urdalen, som er CTO, sånn at vi kunne bygge et tech-team fra begynnelsen av. Og det er liksom noe helt annet enn om vi bare var økonomer, ikke sant? Eller bare visionære. Så det er noe med å finne ut hvilket spill man er i. Kanskje man er i et annet spill, så er det HR. Hvis det å ansette mange er viktig, ja, da må du være skikkelig god på hiring. Og som ofte så blir det et element før eller siden, uansett. Men det er en kul ting å tenke på, hvilket spill man er i. For det kan man også ta med seg. En ting er på en måte hvordan du tenker ditt selskap rundt det spillet, men så må man kanskje også ta noen diskusjoner med seg selv, og hvordan spill er det man selv er med i. For jeg tror sånn som den startup-bølgen som er i Norge, den er kanonbra, det er fantastisk at flere utforsker den. Det kan gå til at mange er der som egentlig er feil spill, men de er der fordi de tror det er der de skal være. Ja. Det er kanskje også noe å reflektere over. Hvordan spill vil du selv være en del av? Ja, og det er en veldig endring fra når Carl og jeg var i forskningsparken fra tilbake i 2008 med Iverked da. Så var jo det teit å være oppfinner til og med. Altså, da kalte man gründere for oppfinnere. Der satt man med gardiner for, passet på patenter, styremøter. Altså, det var liksom et helt annet måte å tenke på. Og da var det nesten så jeg tenkte sånn flere ganger, hvis jeg var på festen, så tenkte jeg, så jeg ikke bare har vært så digg på at sier man jobbet i Statkraft, så slapp man liksom å si, ok, ja, du er gründer, hva er det for noe, hva holder du på med da, så måtte, liksom, alt det der. Men nå er det snudd helt tvert om. Nå er det kuleste du kan være her, å være gründer nå. Og det er på godt og vondt, det er kjempebra, for da ser man også at folk fra for eksempel nå McKinsey, så en av mine medgründere, Kristina, så kommer derfra, og det samme er jo Kolonial flere fra McKinsey, så ser man at det liksom folk som kommer fra toppsteder, når de velger karriere nå, så velger man å gå inn i gründerselskaper og så videre. Det er fantastisk. Og at det har blitt attraktivt å være det. Men det er også liksom masse folk som blir gründer fordi det er kult, og fordi man tenker man får mer frihet. Og det er bare sånn, det er ikke den motivasjonen man burde ha for å bli gründer. Da. Du burde bli gründer fordi du, eller ikke sant, kanskje fordi det er kult, eller fordi det er en lett vei til å bare tjene masse penger og slippe å jobbe noe mer, så er det sånn, alle de gründerne jeg vet om som har lykkes, de har ikke liksom bare gjort en greie og så bare lagt seg på sofaen resten av livet. Det er folk som er skapere. De ønsker å skape ting. Og da er det kult hvis man kan få bra økonomi, for da kan du skape mer. Men det er det som liksom er drivkraften, å skape ting. Og du må digge å skape ting. Hvis ikke, så er det alt for mye jobb for alt for mye jobb, liksom. Ja.